Nei, så hjertelig velkommen til min kanal, jeg er Knut her, og i dag skal vi ut og dykke igjen. Denne gangen her skal jeg egentlig, det er ikke dykk, det er ikke noe sånt, det er bare en kosegreie. Jeg skal til Halden og så se på fisk og fask og det som skjuler seg under der. Det blir egentlig bare en kun sånn, jeg hadde egentlig ikke tenkt å filme det, men jeg legger det ut bare for at jeg har med GoPro'en. Så jeg lager ikke så mye arbeid under det, så det bare faller opp, og så ses vi. Thank you.